Det er jo her vi vedlikeholder toget. Selve anlegget er jo splitter nytt. Det verste er jo tilpasset togtypen her, type 76, som trafikeres på Trønder- og Rørosbanen. Det er et bimodalt togsett, så det kan kjøres både på elektrisitet og diesel. Inne i verkstedet så er det to verkstedspor. Gode muligheter for å jobbe fra tak, gode muligheter for å jobbe under. Det er blant annet løfteboka, det sporet her for eksempel, som automatisk posisjonerer seg med et lasersystem og kan løfte tog inntil 280 tonn, 1,5-2 meter over bakken. Toget har jo behov for forskjellige smøremiddel, spylevæske, motorolje og diverse. Det får vi da fra et sentralt system og ut i de mediestasjonene her. Nå er vi i vaskehallen. Det er jo her vi utfører togvask. Det er jo en stor hall med vaskeautomater. Vi kjører inn toget her i togets hele lengde og får sprøyta på såpe og syre på tur inn. Når vi da har kjørt inn her, så begynner da vaskeautomaterne å gå langs med togsida og vaske akkurat som tilsvarende en vanlig bilvask. Togverden er jo sånn at ting skjer veldig fort. Vi får en skade på et togsett, kjører på et dyr eller treffer et ras eller et eller annet. Gjerne dagen etterpå så skulle du selvst ta togsett ut i trafikk igjen. Togsett trenger ikke å være inn her mer enn noen timer før det går ut igjen. Og det er helt avgjørende for at du skal klare å ha tog til rutene neste dag.